julaften, kan man si det? Jeg vet ikke, men jeg sier det. Ja, jeg har ikke ordnet meg enda, sånn klokka sånn 12, cirka, og se, oh my god, da blå jeg, for jeg kan lov trynne Mac'en min. Ikke spør. Så hittil så langt i dag så har jeg egentlig stått opp på en veldig sånn koselig morgen. Jeg har sett på NRK Super på julemorgen og sånn. Så har jeg spist litt frokost, og så har jeg blogget. Så nå så skal jeg ordne meg før vi skal ut på ski. Og jeg hater å gå på ski, så det kan bli artig. Ok, så nå skal vi ut og finne juletre, og jeg har sminket meg. Og... nå driver mamma på klær på meg. Ha det. Du er jo ikke fjortis før neste år og enda. Mamma, det gir ikke mening! Nå så skal familien gå på ski. Nei, vi skal finne juletre, og... ja, bare... ja, nei. No comment to that. Ja. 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 Julebusk. Ja. Hva, er du fornøyd? Nei! Jeg pyntet meg. Ha det! Ha det! Da var det tid for å snotte litt. Hele familien er på telefon. Unntatt meg og Jonas. Nei, jeg er på telefonen også. Au! Ja. Og en ting som vi tar skal, det er veldig fint her da. Det er liksom... bra natur, hvis jeg kan si det. Oi, jeg filmer skikkelig sånn! Så nå så skal vi snart til bygda og kjøpe litt ribbe og julemat i morgen og sånn. Og så, ja, bare kjøpe litt julegaver sikkert, fordi, ja, nei, jeg vet ikke. Har vi kommet hjem fra bygda, og nå skal jeg snart pynte juletreet. Pappa har nettopp trykket opp under sin og bløtt. Og her har jeg lagt frem alle gavene, og det har vært noen del i år også. Ja, og så nå så sitter jeg og hører på julemusikk, så skal jeg snart faktisk ta og lage peppekakehus, for jeg har ikke gjort det enda i år, og liksom, det kan ikke... og det blir ikke jul uten å lage det. Så her så har jeg kjøpt som ferdelag. Her har vi ribba. Det ser jo dritgodt ut, jeg liker ribbe. Så nå er det julestemning på topp på hytta. Så jeg oppdaterer dere når vi pynter juletreet. Gå! Nå skal vi lage peppkakehus, og jeg tror på delen av vloggen så kommer vi bare til å satt på litt musikk, og bare la dere se uten å snakke så veldig masse. Ja, bare nå blir peppkakehuslaging. So tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Santa, tell me if he really cares. Cause I can't give it all away if he won't be here next year. Feeling Christmas all around and I'm trying to play. Wow, her ser du gitt min sin siden. Jeg går så fornøyd.